Singapore, Badang den sterke. Det var en gang i kongeriket Johore en slave som het Badang. Han arbeidet hardt i skogen hver dag med å rydde land for sin herre ved å felle trær og deretter grave ut røttene. I fritiden satte han feller i en elv i nærheten for å fange fisk. En dag ble han skuffet over å finne fellen tom. Men da han så nærmere etter, så han noen skjell og bein på bunnen. Så det hadde vært fisk i fellen, og noen måtte ha spist den. Dag etter dag satte han opp fellen sin, men hver dag skjedde det samme. Fellen var alltid tom, bortsett fra noen skjell og fiskebein. «Jeg skal finne ut hvem det er som stjeler fisken min», sa Badang. Så en dag gjemte han seg blant noen høye siv ved elvebredden etter at han hadde satt opp fellen. Han ventet og ventet, og vannet ble kaldt, men han rørte seg ikke. En lang stund sto han der og så på fisken som svømte rundt i fellen og prøvde å slippe unna. Endelig så han noen som snek seg bort til fellen hans. Det var en djevel med blodrøde øyne, tykt og sammenfiltet hår og et skjegg som hang nesten ned til livet på ham. Idet djevelen begynte å ete fisken, spratt Badang fram. «Jaså! Så du er den tyven som stjeler fisken min!» ropte Badang og grep djevelen etter skjegget. Djevelen prøvde å komme løs, men Badang holdt ham fast. «Ikke drep meg! Ikke drep meg!» bønnfalt djevelen. «Hvis du sparer meg, skal jeg gi deg hva du ønsker. Rikdom, makt, styrke, usynlighet, hva som helst. Bare ikke gjør meg vondt.» Badang tenkte seg fort om. Hvis han fikk rikdom, ville herren hans ta alt fra ham. Det han trengte var styrke. Hvis han var sterk og kraftig nok til å trekke trær opp med røttene med ett eneste tak, kunne han rydde landet på kort tid. «Jeg vil ha styrke», sa han, «nok til å trekke opp de største trær med én hånd.» «Ditt ønske er oppfylt», sa djevelen. «Nå må du la meg gå.» Men Badang ville ikke slippe ham løs før han hadde prøvd ut styrken sin. Han trakk djevelen etter seg med en hånd og gikk inn i skogen og tok tak i det største treet der. Treet var så svært at det vanligvis ville ha tatt ham flere dager å felle det og grave ut røttene. Men nå kom det opp av jorden med røtter og det hele, så lett som om det skulle vært et gresstrå. Jo, han var virkelig sterk, så han lot djevelen slippe fri. Badang fortsatte å arbeide i skogen. Men siden han var så sterk, kunne han nå gjøre på noen få minutter det andre brukte dager og måneder på. De store trærne gikk unna, og snart var den tette skogen en slette, klar til å pløyes. Da herren han spurte hvordan han hadde klart slike undere, fortalte Badang hele historien. «Da djevelen sa at han ville gi meg det jeg ønsket meg», sluttet Badang, «valgte jeg styrke, så jeg kunne tjene deg bedre.» Herren ble så rørt over Badangs ord at han ga ham friheten på stedet. Badang ble kjent over hele landet, og ikke lenge etter inviterte Rayan av øya Singapore ham til å bli en av hans krigshøvdinger. Badang tok imot tilbudet og utførte mange store bragder for Rayan. Nå fikk Rayan av kongeriket Kalinga høre om Badang den sterke og sendte sin sterkeste mann for å utfordre Badang. Tevlingen fant sted på eiendommen rundt det kongelige slottet i Singapore. En stor folkemengde samlet seg, og selveste Rayan kom for å se på. Avtalen var at Rayan til den mesteren som ble slått skulle gi vinneren 7 skip fulle av skatter. Foran slottet var det en svær klippe. Kalinga-mesteren utfordret Badang til å se hvem som kunne løfte den. «Ja vel», sa Badang, «du prøver først.» Kalinga-mesteren la armene rundt klippen og løftet alt han kunne. Tomme for tomme løftet han klippen til den var så høyt som til knærne hans. Men han klarte ikke å holde den lenger, og klippen falt i bakken med et tungt rønn. «Nå er det din tur», sa Kalinga-mesteren til Badang. Badang sto oppreist ved klippen. Så bøyde han seg og løftet klippen høyt over hodet, så lett som om det var en liten stein. Han svingte den rundt flere ganger, og så kylte han klippen bortover så den seilte langt over hodene til folkemengden. Folk skrek og ropte hurra. Slik vant Badang de 7 skipene fulle av skatter, og den beseirete mesteren seilte motfallen hjem. Fortellinger om Badangs store styrkebragder nådde kongeriket Perlak. Rayan av Perlak var den yngre broren til Rayan av Singapore,
og han bestemte seg for å sende sin mester Benderang for å utfordre broens sterke mann. Han sendte også sin øverste minister for å overrekke et brev til broen. Da de kom til øya, dannet den øverste ministeren Benderang og følgesvennene deres et fargerikt opptog på vei til slottet for å overrekke brevet. Lederne red i full mundur på elefanter, mens tjenerne gikk ved siden av dem. Den øverste ministeren bukket dypt og rakte brevet til Rajan av Singapura. Han sa, «Deres høyhetsbror sender sine hilsener og ber om at deres mester og hans mester skal holde en styrketevling. Hvis deres Badang vinner, vil min herre gi deres høyhet et kammer fullt av skatter.» «Og hvis Benderang vinner», spurte Rajan. «Da skal deres høyhet gi det samme til min herre», sa den øverste ministeren. Rajan av Singapura så på Benderang, som var mye større enn Badang, og så ualminnelig sterk ut. «Jeg skal tenke over det», sa Rajan, «og la deg få mitt svar i morgen.» Senere sendte Rajan bud på Badang og spurte ham om han trodde han kunne vinne en slik tevling. «Det er vanskelig å si», sa Badang. Og så kom han med et forslag. «Kanskje vi kunne holde en fest i kveld, hvor jeg i all hemmelighet kunne prøve ut Benderangs styrke. Hvis han virker for sterk for meg, så kunne deres høyhet nekte å gi lov til å holde tevlingen, og ingen ville bli vanæret.» Rajan syntes dette forslaget var fornuftig. Den kvelden ble det dekket til stor fest for gjestene. Alle satt med bein over kors på gulvet, og mens de moret seg, gikk Badang og satte seg ved siden av Benderang. Benderang la låret sitt over Badang, så presset det ned av all kraft. Badang løftet låret sitt lett og tvang Benderangs opp. Så la han låret sitt fort over Benderangs. Hvor mye han enn forsøkte, kunne ikke Benderang løfte låret sitt. Ingen visste om denne hemmelige tevlingen mellom de to mestrene. Da gjestene hadde gått tilbake til skipet sitt, spurte Rajan Badang hva han syntes. «La meg kjempe mot Benderang», svarte han. «Jeg er sikker på at jeg kan slå ham.» På samme tid, tilbake på skipet, snakket Benderang til den øverste ministeren. «Herre», sa han, «denne Badang er forferdelig sterk. Hvis det er mulig, så vær så snill og avlyse tevlingen. Jeg er redd han kan slå meg.» Tidlig neste morgen kom Rajan inn i audienssalen, hvor Perlaks øverste minister ventet. Rajan skulle til å si at tevlingen kunne begynne, da den øverste ministeren sa, «Deres høyhet, det ville likevel ikke være klokt å la Benderang kjempe mot Badang. Uansett hvem som vinner, ville det virke som om deres høyhet og deres høyhets bror tevler mot hverandre, og en av dere ville bli vanæret.» Rajan smilte. Han visste at den øverste ministeren egentlig innrømmet at Badang var den sterkeste mannen. «Ja vel», sa han. «Hvis du ønsker det slik, la vi det være slik.» Gjestene forlot Singapura og vendte tilbake til Perlak. Rajan av Perlak sa ikke noe om tevlingen det ikke ble noe av, for den øverste ministeren hadde hatt med seg et meget vennlig brev fra den eldre broren hans, Rajan av Singapura. Etter det var det ingen som utfordret Badang. Folk overalt, nær og fjern, innrømmet at den sterkeste mannen i verden var ingen annen enn Badang, som før hadde vært slave fra den lille øya Singapura.